Men ikke før i morgen. Ja, du pipevenn. Veldig ingenting som er bedre enn å sitte og nyte naturen. De blir litt dårlig humør nå om dagen når vi driver og hogger her, for det vil de helst slippe. Ja. Da måtte jeg hoste akkurat i det videoen startet. Jeg tror denne koppen gjør at det blir veldig fort tomt. Jeg tror den vekker jeg. Må være det. Jeg er veldig takknemlig for de som fant ut at man kunne drikke kaffe. Det er de du sender en takk til. Ja. Ja. Ut ifra reklamen så tror jeg det kanskje var Friele-familien. Det er ikke sånn. Ja. Nei. Skal vi begynne å jobbe litt igjen? Jeg tror Før må vi gjøre blir det. late? Jeg tror det. Da må vi finne luen, for nå ble det kaldt på ørene. Kan du rydde opp, du? Oi! Se der, ja. Og hiv og hoi. Snart er skatten vår. Da kan vi ta det rolig de neste 100 år. Da kan vi ta det rolig de neste 100 år. Skal jeg hjelpe deg opp? Jeg tror det kan være en god idé. Oi! Takk skal du ha. Vær så god. Det var flott, det. Skal vi legge på en vedkubbe til da, før vi går? prøvd å glemme drivene dine? Hva sa du? Har du prøvd å glemme drivene dine? Lasken dine, da? Hvor er de? Ja, det er greit, det. Jeg har sånn innvirkning på deg. Jeg var ikke sikker på om det fikk med dere det jeg demonstrerte for tidligere i dag. Om hvordan vi gjør det når tre går feil vei. Så da gjorde jeg det en gang til, sånn at jeg er sikker på at alle får det med seg. Så nå skal vi kjøre samme prosess igjen. Og denne gangen så kan dere stå her og følge med. Hvordan løser det nå? For nå blir det jo på en måte, hva skal vi si, omvendt da. I stad vinsjet vi den veien for å få tre ned der. Nå skal vi vinsje den veien for å få tre ned der. Det er jo to forskjellige måter å gjøre det på. Og derfor så følte vi behov for å demonstrere også dette. Jeg kommer tilbake, skal bare hente vinsjen.
ble funnet opp lenge før Friele-familien. Hva tror du det? Jeg tror det. Men hvem var det som fant ut at de skulle brukes i kaffe? Det vet ikke jeg. Det kan ha vært han Ja, nei, det vet ikke jeg. Dette må Det vi var finne en ut. forfatter en gang som het Kaffe Offset. Ja, Kanskje var det han? kanskje var det han? Eller hun? Jeg vet ikke hva slags navn kaffe er. Nei, ikke. Jeg har ikke peiling på. Kanskje det var det. Jeg tror de har drukket kaffe i flere tiår, var det ikke det? Det tror jeg. Ja. Kanskje helt siden 50-tallet. Kanskje enda lenger. Jeg tror det er mye lenger enn Ja, det. du tror det. Ja. Da har vi satt på plass traktoren. Jeg synes jo det er ganske moro å kjøre sånne demonstrasjoner, så andre kan se hvordan vi gjør det. For dette var helt tilsiktet. Selvfølgelig. Oi, der sila den seg fast. Oi, nå var den løs igjen. Det var fint det. Det er jo dette som er moro med å drive i skogen og pusle, da. Kose seg og møte nye utfordringer. Ujevn mellomrom. Da er det gass. Da kan dere stå der og følge med og se hvordan dette går. Du skriver hva dere tror i kommentarfeltet hvis dere har lyst til det. Sånn blir det. Det er jo ingenting som er et problem før det er et problem. Og å løse det sånn som dette er jo ikke noe problem. Det er jo bare moro, synes jeg. Og Linda står der nede og gliser med motorsara si og rister på hodet. Og dette synes hun var artig. Og det er jeg enig i. Og så prøver jeg å forklare at dette er gjort med vilje. Og det er ikke hun helt overbevist om. Men det er det. Selvfølgelig. Aldri gjort feil i hele mitt liv, jeg. Det er faktisk helt riktig. Jeg gjorde en feil en gang, og det var ved et stortingsvalg. Da glemte jeg å stemme, og det var feil. Det må man ikke glemme.
Det er ganske tullete å glemme de. Sånn, vet du. Nå er det slutt på mora. Nå blir det tempo. Fordi dette skal bli ved. Og da er det bare å få det av. Sånn er det med den saken. Ja, jeg skal ikke legge den gassen en gang til. Og få litt fart her. Vi må jo ha grillpinne, da. Ja, jeg har ikke med meg kniven min. Nei, jeg har med kniven min. Du har med din, ja. Det var Jeg bra. har med min, vet du. Altså. Sparket du meg? Nei, det var ikke meg. Du var litt dårlig til å passe på bålet mens vi hoppet. Ja, jeg ble så veldig ivrig. Jeg glemte det selv, jeg. Disse pinnene var litt sånn råtne, så jeg håper at de ikke knekker når de får på seg pølsa. Det har jeg ikke. Sånn, da var den koppen rein. Altså, det var veldig mye røyk. Sånn. Nå startet den. Jeg kan ta den Ta korte den. pinnen. Ja, men jeg kan ta den Ja, korte. hold den da, til jeg får tredd på pølsa. For jeg er mye lenger av den. Ja. Jeg tror det er sånn hundekjørespann her nå. Som kjører forbi her. Nå var det veldig mye bjeffing. Oi, den var veldig kort, den din, da. Den var veldig kort, den. Til og med for kort for meg. Må ikke du miste pølsa oppi bålet, da? Da kan vi bare ta den opp igjen. Ja, men da blir den full av ask og sånn. Denne pølsen er ferdig, eh? Nei, den er ikke ferdig. Den er ikke ferdig. Jeg tror du får vondt i maven din. Jeg tror den er helt ferdig. Masse granbar på den. Da. Hvorfor det? Jeg tror det er du gjør Jeg gjør noe. Du gjør noe. De blir litt svarte, tror jeg. De blir veldig svarte, disse her. Så sies det at det er farlig da, å spise sånne svarte pølser. Men det er jo ingenting som ikke er farlig nå om dagen. Nei, det er jo ikke det. Nå sitter vi på den telefonen vi ikke har med oss i skogen. Og det var for det. Vi måtte sjekke noe. Det var ingen treff det. Er det sammen her? Har du med pølse, eller? Ja. Dette er grunnen til at vi ikke har med telefon i skogen. Hun forsvinner. Gjett inn i den skjermen. Jeg skulle sjekke noe. Det var egentlig en felles sjekk, men nå skal han legge det på meg. Ja, fordi jeg stoppet for et kvarter siden. Ja, men hodet mitt er ikke så kjapt som han sier. Ja, Da var det pølse til. det er nok det alle tenker når de ser på oss også. Han er rask, tenker de.
vin vil du ha? Vi, vi drikker jo ikke vin. Skal jeg trene på? Ja, det kan du gjøre. Og den står der, ja. Ja, tusen takk, du. Skal ikke du ha pølse? Jo, men det er ikke noe fare med. Men vi har vært her i 6 timer nå. Vi har hatt en kaffekopp, og nå spiser vi pølser. Ja. Så vi har jo jobbet i hvert fall en halvtime. I hvert fall. Ble det en halvtime egentlig? Fått åpnet opp så vi kan plante til våren. Jeg er spent på om de vi plantet i... Ja, de kommer fint i. Det kommer fint. Jeg har gått og sett på dem, ja. Det er 2 år siden, eller? Nei, Eller var det før? Det er 4, vel? Er det 4? Ja, det tror jeg. Hva er blitt av de åra, da? Ja, de vokser jo der borte, da. Man blir nesten litt søvnig av dette her. Men vi har ikke med soveposen, så vi må tusle hjem igjen. Ja, vi må det. Så har jeg gjort noe veldig lurt, da. Jeg bare blandet ketchup og sennep i et glass. Så slapp jeg ta med disse store flaskene ut. Jeg husker når jeg var med min bestefar ute i skogen, men han hadde jo med en niste. Da var det en brødskive med gulost på. Og for at det skulle være ekstra godt, så tente vi bål, og så ble det ostesmørbrød. Så da sto jeg og hadde ansvar for vinsjen. Ja, for det var om vinteren. Det var om vinteren. Om sommeren så gitt det til kvist og brant. Ja, Ja. men vi dro fram en del tømmer om våren også, faktisk. Eller akkurat når det hadde tørka, da. For det hendte jo at vi måtte få ut ting sånn at vi skulle få planta. Og ene sommeren planta vi vel 3000 planter. Det var mange trær, det. Du og bestefaren din? Ja. Ja. Så han hadde også med seg barnebarnet for å gjøre sånn jobb. Ja. Og det har du arvet. Ja. Så du har med ditt barnebarn? Ja. Ja, det er hyggelig det. Du kan ikke slippe unna. Nei, det er jeg helt enig i. Nei, når jeg måtte gjennom det, så skal da de gjennom det også. Ingen som har vondt av å hjelpe til. Nei, men før måtte man jo hjelpe til enten man vil eller ikke. Nå hjelper man jo bare til når man vil. Jeg bryr meg ikke for våre barnebarn, de vil alltid. De er flinke, dem. Og jeg måtte nok hjelpe til, da. Men jeg synes det var gøy, da. Jo, men du hadde jo kost og losji da. Det skal man ta med. Hadde jo det. Ja. Ja, for mormoren din, hun var flink å ha lunsjen klar, eller middagen, eller hva det var. Det spiste vel bare 1 måltid om dagen, det. Nei, det var frokost, lunsj, middag og kaffe om kvelden. Ja. Drakk du mye kaffe når du var helt ung, eller? Ja, Ja, for når jeg vokste opp, da var det bare kaffe å få. så var jeg gikk jo ikke i barnehage. Og jeg var jo mye hos mormor. Og når hun skulle besøke, da, enten det var søsken eller venner, kusiner. Men da når jeg var med, da, så var det jo ikke noe sånn, det var ingen som hadde brus og sånn stående. Man hadde jo vann, da. Så ble det kaffe, da. Ja. Så jeg var ikke stor jenta, når jeg begynte å drikke kaffe. Bestefaren din. Han var faktisk en av de første i Norge som reiste rundt med motorsaga. Det er litt gøy, da. Hvilket merke var det da? Det var jobusine, da. Ja. Det var en av de første motorsagene. Jeg vet ikke hvor mange kilo de veide. Men på det bildet jeg har med bestefar stående med den saga, så ser den jo mye større ut enn den Dolmar-saga di. Jeg tror faktisk den saga henger på dette museet som er i denne... Hvor er det igjen? Dette skogmuseet. Hvor er det igjen? Med Elverum. Det er i Elverum, ja. Jeg lurer på om det henger der. Ja. Jeg er ikke helt sikker, men jeg lurer på det. Det tenker jeg. Ja, for jeg tror vi må fortsette nå, for nå ble det kaldt.
er vi ferdig, så nå skal vi hjem. Det er et par mil å gå. Nei, det er jo ikke det. Det hadde vært gøy da, å ha hatt så stort... Ja. Nei, nå fryser vi. Tømmeret skal vi hente i morgen, eller gårdsgutten, tenker jeg. Nå skal vi hjem og slakte en hane. Det skal vi ikke filme, for det er ikke like greit å se på. Men det må gjøres med tungt hjerte. Takk for at du så på. Takk til dere som abonnerer. Takk til alle som ser på. Og hvis du liker det du ser, så abonner. Vi blir alltid glad for en tommel opp. Så vi ses igjen i neste video, håper jeg. Så for denne gang, ha en fortsatt fin ettermiddag, dag, kveld. Så ses vi. Ha det! Da får vi mate fuglene før vi tar kvelden. Så da har vi en ny fuglemater. For fuglene hadde jo ødelagt den, hadde greid å løsne den der. Den? Har de tørret av? Ja, de er veldig flinke da. Så da får vi gå og se om vi kommer oss ut i... Sånn ja. Det var ikke verre enn det. Få se om fugla liker denne her da. Der. Da kan du få lov å finne en fin plass til den. Det var veldig trivelig. Men kan du fylle den opp når vi først er her? Sånn. Den henger her. Der kan den henge. Det tok du fort. Ja, jeg tror jeg får 1 poeng. Da Har du frokost i morgen? har du frokost i morgen. Skal jeg gå inn og hente? Hvis du har lyst, så har du det. Ja. Jeg har kjempelyst. Nå blir det litt trangt om plassen. Jeg liker ikke at det henger så tett på, men for det er unødvendig å skape kaos. Men får det være i gang. Da henter jeg boller, jeg da. I'm coming! Det har plutselig blitt så voldsomt med snø igjen. Oi. Så det er ikke så lett å ta seg fram. Åh! Og se her, ja. Her er de, ligger det en liten en. Oi, han var helt ny den da. Og en til, ja. Der. Sånn. Nei, nå blir de glad. Ja. Der hang det fint. Nå skal jeg prøve å ikke skalle i den.